Her er vi i Palace, Christmas on the Edge of the World med The Knife og Los Endos. Los Endos, The Knife med Genesis. Det er en cover av Skottlands 79-band Palace. Med Cross and the Crucible. Det er litt sånn gruvarbeidere og skotske mining subway accidents. Ja, det er rane som kjører Edenberg i Göteborg. Barclay cards og sigaretter. Og da er det heroin-mannen på følelsen med engelskmannen. Trevor. Det er jo ikke Trevor. Ja, det er jo ikke det. Jeg er jo nytt hundre enn til deg. Ja, for du som spiser deg. Jeg vet ikke hva jeg vet for meg. Barclay. Camper og Beethoven. Det er julecamp for alle. Det er appelsen her. Det er bedre for mine. Play for the airplane, so we have a band camp out. Hello, we are from Brown for band camp. Luther Sam, Steve Barrett, Steve Floyd Knox. Lily Turner is the singer. And for... Band is in Sarah. Sarah is in Halloween, Monsters Ball. Our vampire suit, I like these new dossier, Jeremy, Steven Kahn, Bandcamp. Det jeg laster det på, brenner på serien og putter på, jeg ligger det på telefonen, så det offline, ikke offline. Rade Lindgren, han på Endium, går gjennom meg på Facebook, på Klavflaten. Da har jeg vært på Lindgren. Paul Rollin, han etter Erling. Just the notebooks.